Det var en gang et barn som fant en ganske spesiell bok. Boken som ikke ville bli lest. Det hele begynner med at boken gjør seg om til et ratt. Man må styre til høyre, og til venstre, og så tilbake igjen. Og så, så gjør boken seg plutselig om til vinger. Den begynner å flakse til flakse rundt som en fugl, og man må holde den fast så den ikke skal fly av gårde. Men vent nå litt. Er ikke boken blitt litt varm? Au! Man brenner seg, og man holder her, og her. Vi må blåse. Hjelp meg med å blåse. Nå forsvinner alle ordene fra boken, og man må finne på egne. Alle R-er blir til U-er. Teksten blir mindre og mindre og større og enda større. Og plutselig begynner ordene bare å springe omkring. Er du klar for en bok som ikke vil bli lest?